Jeg mener at vi skal ikke ha ulv i Norge. Er den ulven så viktig? Altså, er dette det siste dyret som finnes på jorda, eller hva er problemet? Hvorfor brukes så mye ressurser? Hvorfor skal vi på en måte offre næringsliv, beitebruk? Hvorfor skal vi oppleve mishandlet dyr i hundretals på grunn av at det er her? Når en ulv har gått til angrep innenfor et beiteområde med sau, så finner du jo dyr som har avrevne ører til at de har fått drevet opp magen, tarmen henger ute. For den gårdbrukeren som opplever dette her, det er jo en enorm belastning.